Spørsmålet er litt om det er flere noveller her i denne håndskrevne kladden enn det egentlig er blitt publisert. I mai 2009, en vanlig dag på jobb her i Nasjonalbiblioteket, ringer telefonen, og jeg tar den, og da er det selveste Ebbe Haslund som ringer og forteller da med ganske bestemt røst om at nå må vi hente mer arkivmateriale hos henne. Og så pakker jeg da ut etter hvert svære pappkasser, så vi vet jo ikke helt hva som gjemmer seg der. Og så pakker jeg da ut og finner da en konvolutt med hennes håndskreven kommentar på. Og inni den konvolutten, der ligger det disse to rullene med håndskrevne kladder da til novellesamlingen Oss og vi, som hun da fikk gitt ut rett etter krigen i 1945. Da krigen kommer til Norge, er Ebbe Haslund 23 år gammel, er forlovet og gifter seg da etter hvert med en offiser som blir etter hvert aktiv i Milorg. Og når han blir arrestert i 43, så bestemmer hun seg etter hvert å flytte langt bort fra Oslo og fra besværlig liv under okkupasjonen til en hytte ved Eggedal. Hun har da to veldig små barn, er veldig isolert, og om kvelden så føler hun behov for å fortelle om hvordan hverdagen under okkupasjonen virkelig er. Hun visste godt at hun ikke hadde lov til å klage. Det gikk ikke an å tenke på fornøyelser i en tid da folk ble pint og henrettet. Man måtte være takknemlig så lenge man fikk leve i fred i hjemmet sitt og spise seg mett hver dag. Det var som eget grusomt som skjedde, og hun måtte være glad for at hun var blitt forskånet for det, som far sa. Intet av det hadde jo rammet henne direkte. Og likevel, det var som et grått teppe som la seg over alle ting, og gjorde tilværet tungt og gledesløst. Det stengte henne ute fra alt hun hadde håpet og drømt. Til sommeren ble hun 18 år. Hun har opplevd litt av hvert, det må man ikke glemme. Hun har da opplevd at mannen har blitt arrestert, hun har opplevd at leiligheten ble ransaket av Gestapo. Hun har selv vært på Victoria Terrasse og tryglet om at mannen skulle overføres til Tyskland som krigsfange. Så hun har vært veldig tett på krigen. Så når hun sitter da om natten og skriver da på sine noveller om hverdagen, så er hun så nervøs likevel, selv om hun bor så isolert, så har hun det så på kroppen at en tyskere kunne stikke innom, rett og slett, og ransake hytta, at hun rett og slett ruller dem sammen og putter det i et norgesglass. Når hun er ferdig med novellen om natten, så graver hun ned bak hytta. Altså, hun må på et tidspunkt ha laget kopier av noen av de novellene, som da ble smuglet ut etter hvert av en onkel. Men selve originale novellene, de forblir da nedgravd til etter krigen bak hytta. Og det som er litt spesielt for oss er at de har på en måte ikke blitt brettet ut siden da. Og det kan som sagt hende at det kanskje er flere noveller enn det som til slutt ble publisert. Men vi tør ikke å rulle det opp, fordi papiret har blitt så skjørt. Man ser det på kantene at det er gulnet, og det sprekker opp med en gang. Så det er museumsgjenstander i dag, som vitner da om en veldig dramatisk tid for både Ebbe Haslund personlig, men også selvfølgelig for Norge som nasjon. Da Ebbe Haslund ringer i mai 2009, ringer til meg og sier nå skal vi hente materialet, så vet hverken hun eller jeg at hun skal gå bort bare to måneder senere. Så fikk jeg aldri snakket om akkurat disse to rullene som hadde ligget så lenge i hennes eie. Helt siden krigen. Og ved siden av dagbøker og dette manuskriptet, så er det det mest personlige hun har levert Nasjonalbiblioteket. Og kanskje det var med vilje at det kom helt mot slutten av hennes liv.